Jammen, Jakke, er det fint oppi her? Er dette bra her i Elnesvågen? Ja! Sjøl heter Einar Vågan og kommer ifra Kapp båtforening Østre Toten. Da skal vi si alt. Vi har sett mye fæl sykling og kjøring opp igjennom åra. Dette her tror jeg blir det verste. Og det er jo da lag nummer én som da var plukket ut inne i Talto. Det er en av de virkelig tøffeste gutta her i dag. Og det er Elnesvågen, gutter Alve og Tal. Alle de sportslige romstølinger som har møtt fram her i høyst edru og velkledd tilstand her i Elnesvågen. Nå, hvordan er det over? Er du klar? Er du klar? Over keeper, da sier vi bare klar, ferdig, gå! Oi, ja. Alve Elnesvåg var framme på 19,76. Tell me, baby, just how you feel. Working on that long sleep. Ain't got the time to dream. I gotta tell you, baby, how it seems. Working all night, but you never come home to me. All day long, I'm thinking about you. I got something I want to say. Neste lag ut, det er Elnesvågen håndballgutter, 14-16 år. Lars er klar. Klar, yes. Da starter vi Lars inn. Og klar, ferdig, gå! Og Lars, han klemmer til voldsomt tempo her. Det er rett i jorden. Nå får vi se om det svømmer like fort som sykkelen. Og der! Og hun er engasjert og positiv jente som er nyansatt i Fræna Næringsforum. Så nå får du ta det sammen, for her står alle og ser på. Som Næringsforumet skal være med på å gjøre Fræna kommune til en attraktiv plass å bo. En som Næringsforum er klar! Ferdig, gå! Og hun fant hele igjen. Hun viser at hun har syklet før. Hun er rett inte for denne jobben der. Og hun som var så pent på håret før i dag, men kastet oss rett og slutt i fjorden på denne måten der, men vi håper at hjelmen kan beskytte forfeisen hennes. Og der var Ann-Helén. 18-33. Samtidig så har vi tre flotte sykler helt med til hver vinner, som er sponset av hovedsponsoren vår BNK Sparebank og MX Sport i Elnesvågen. Da får flotte premie de som vinner. Først til da, MX Sport og Sparebanken sponsorer sykler. Det er klart så mange sykler som går rett i fjorden, og de her så må de jo levere nye. De som lurer på hva det er de ser på nå, så er det Salon Vito. Er de frisøren? Er det hovedbundsmassøren? Vi er i hvert fall en gjeng som har mest erfaring på det meste. Vi er med på det som skjer, enten det gjelder hår eller andre aktiviteter. Tap og vinn med samme sinn. Det vil si at hun var sikkert aldri vunnet. Og deltakelse, der skjer, er det deltakelse, det er vårt motto. Så vi klapper for Remi, og det er klar, ferdig, gå! Det var en dårlig start, men Remi han kaster seg på ham. Og... og da er det Remi selv som kan dra i bjellet da, vet du. Men han Remi han tærker seg da. Jeg står at jeg ikke får hylla. Må håpe du også. Hvis jeg klapper litt for den som står at der, så får vi et smalesport her. Ja, jeg klapper litt. Der kommer Remi. Nå får du dra i smål av Remi.
Du har alt dratt. Vi skal bare ha pratet Trond, og så glemmer vi at det er der. Og vi klapper for... Remøy brukte 31,54 sekunder på Nåbjella. Det er fra XL Bygg Dalebru. Det er menneren Kurt Dale selv som skal sitte for oss i dag. Og vi klapper litt for den. Kurt Dale som er klar i dag på sykkel, og det er klar, ferdig, gå! Skal vi se da om Knut klarer å hente her et trådsykkel like bra som... Men da venter vi på tida. Beste tid ute nå, 16.15. 16.15! Beste tid. Nei. Hattemotor stiller med en fullgods racing-sykkel i krympet versjon, som en Roger Hattler personlig skulle kjøre. Grunnen. Jeg står jo ikke med at det grunnet et større væskeinntak i går kveld, da stemmer det. Overskrider han maks tillatt vekt for kjøretøy, og må derfor overlate ansvaret til selveste Daniel Kvammen. Vi klapper for Daniel. Du har et stort ansvar. Da sier vi klar, ferdig, gå! Og der går det fortsatt. Benny og Hull seg på flanken. Tror vi at Benny kommer til å vinne? Ta sjansen, hold deg fast! For dette kommer til å gå fort! Prøven, og det er klar, ferdig, gå! Hva skal vi se? Det er virkelig meget lovende. Det er virkelig meget lovende. Men nå må du kaste deg i torn, for sånn du svømmer like fort som du sykler. Men Benny redder sykkel. Han får klart å redde sin egen sykkel. Om Benny kan legge opp takten her nå. Han er stille av hva han kan ha. Om Benny har dregt i snora. Nå! Tida var 34.87. Å, du er. Det kommer helt noen turspilling. Thank you.